Hvordan er det å være i studio, en sånn session som det her? Nei, jeg og broderen sitter jo her, og du og resten av gjengen sitter jo i Mjøndalen. Og produsentene sitter i Oslo, så det blir jo liksom fram og tilbake, men det synes det er bra, ja. Litt digg å bare stå opp og gå ned i kjelleren med en kopp te og holde på litt. Ja. Blir man lei, eller? Ja, man blir lei, men det er moro det vi driver med, så det er det som holder oss i gang. Jeg vet ikke om man skal fokus på å være lei. Nei. For man, det er jo moro. Det må bli dritt lei. Nei, det tar tid. Har du hatt noen utfordringer på å legge gitar på albumet? Noen spesielle situasjoner? Altså, nå er det jo... Vi prøver masse forskjellige, og så er det... Det må bli bra nok, så det tar... Ofte tar lang tid på kanskje én gitar på én låt, så kanskje man bruker en uke. Og det er ikke noe unormalt, kanskje lenger også. Det er sånn... Så jeg sitter oppe i studio oppe hos meg, og så sitter du der, sender over en fil, og så... Ja, nesten bra nok. Ikke bra nok, eller det var rev, eller det var dårlig, eller om det var bra. Men til slutt så har man der, helt til slutt kanskje at det er du som kommer med gitaren, eller at det er Kent, eller Alex, eller noen andre. Men alle prøver, så blir det det beste som blir valgt ut. Så sånn er det. Så blir det bra. Ikke film Spellemannsprisen noe her, Petter. Men det er veldig sprøtt da, at vi fikk jo de tre, og nå har de faktisk fått barn. Det er sykt. Ja, det er sykt. Det blir bare flere og flere, vet du.